At Hydro trakk seg ut av industriparken på Herøya har ført til mange store forandringer. Få har merket dette bedre enn de ansatte I Hydros gamle verksteds- og vedlikeholdsavdeling. Det er vel ikke noe som har forandret seg mer enn det, tror jeg. For når jeg kom her I 78, så var det for det første så var det jo vanvittig mye privatarbeid. Det ble produsert de mest merkelige tingene. Det kom også bestillinger fra fabrikkene, og vi kunne jo liksom ane hva det her kunne være uten at vi kunne liksom si noe annet. Men vi produserte mye rart. I tillegg til det å produsere sånne apparater, så ble det jo laget vaskemaskiner. Det var sånne bærkjeser, som de kalte det den gangen. Jeg så til og med en som laget et teskje. Da kan du tenke på hvilken nivå vi var. I dag så det null av den saken, og nå får operatørene lov til å bruke verste litt på kveldene og sånt. Ved at de da også betaler for det de bruker. Så det en veldig stor forskjell på hvordan det var før og nå. Bilfinger da et rimelig stort tysk selskap med 70 000 ansatte. Her i Grenland så vi 800 ansatte. Og det vi stort sett driver med da verkstedproduksjon. Vi driver med vedlikehold. Vi har ingeniering. Vi har logistikk. Vi har bemanningsstøtte. Og vi jobber imot industri selvfølgelig, som vi mener vi best på. Så det offshore, så det vannkraft. Og I den senere tiden så har vi også blitt en vesentlig aktør innen det med tog, som et spennende produkt for oss. Ja, svært! Vedlikeholdssenteret her, det populært kalt reparasjonsverste, eller Reppen, som også går litt på folk med det her. Her et sted som vi overholder. Alt mulig av rett og slett prosessutstyr. Altså, jeg tror ikke det så mye begrensninger. Alt som I fabrikkene, sånn som for eksempel gir, pumper, og så videre, og så vifter, og så videre, og så videre. Her tar vi det inn hit, overholder og sender ut en fiks ferie. Så det da noen flere ting som har kommet inn etter hvert, som vi kan se litt nærmere på her. Vi ser litt mer ut. Vi inne på hydraulikker, vi inne på litt mot jernbaner, og slik at vi supplerer også innenfor det som det som vi har drivet mest med. Her ser vi det fra Jernbaneverket, som vi har fått en avtale med. Den ganske fersk. Den helt nylig. Og vi har kommet inn det som et nytt marked for oss. Dette juleganger til Jernbaneverket, til vogner og drivvogner. Så inne her det da en deler av kardangen, for å sånn, kan sammenligne med en bakhjuletrevende bil. Og også hjul, for det blir skiftet og dreia ned og reparert, og kommer tilbake til fiks ferdig. Det samarbeidet mellom de enheten som ligger da helt tett inntil hverandre her, gjør at vi også klarer å gjøre det her på en effektiv måte. Det bare naborommet, så det der dreier vi de, og her reparerer vi og overhaler. Som vi sier, innenfor vedlikeholdsindustrien, det det vi har drivet mye, og der vi gode. Jernbanen vi ikke så godt trenet I, for å si det sånn. Det et nytt marked for oss, og vi legger oss også litt på det, at men der ser vi noe som vi ønsker å satse på fremover, I tillegg til også å være inne på litt sånn olje- og gass-satsing. Jeg begynte på Herøya I 1978, etter at jeg tok fagbrev på Trosvik verksted som platearbeider. Jeg begynte faktisk på plateverksted her I 78. Den gangen så var vi en vedlikeholdsavdeling for Hydro. Men ganske fort etter det så startet det omstillinger. Vi har vært med på utrolig mange omstillinger. Ifra å hete prosjekt Nye muligheter, Hydro Support, Hydro Produksjonspartner, Hydro Production Partner. Når vi da videre I 2008 ble da aktuelle for en ny aktør som eier oss I dag, Bilfinger. Da kom vi liksom vekk fra det å være en vedlikeholdsorganisasjon I Hydro
och över på det och kunde få en aktör som var intresserad att driva med det samma som vårs. Så sånt sett så har det varit en väldigt vellyckad process och komma över till Billfinger. Så nu är vi inne i platehallen och här är det mycket extern jobb om dagen. Bland annat den vi ser här nu, det är en vattenkraftsjobb. Det är grinner som ska upp till Auland och monteras på ett kraftverk där uppe för Eko. Det är ju en rörsvejsavdelning. Så vi är totalt cirka 92 man. Det är nog väldigt forskjell att jobba idag kontra det för jag började här i 1985 och det jag var väl med på slutet av produktionen och hjembrensapparater här och om jag säger det sånt. Det förekommer inte idag så det har varit en otrolig utveckling. Billfinger är en ett tysk sällskap med cirka 70 000 anställda. I Grenland så är vi faktiskt 800 anställda och vi är Telemarks största privata bedrift. Med 800 anställda och det att vi har drivit med vedlikehåll och sånt från tidigare så kan vi väl se att vi representerar över 30 olika fag. Och när vi snackar fag då så är det stort sett eller mycket mekaniska fag. Det går på svejsing, platarbete, det är plastmekaniker där, maskinarbetare där, ventilmekaniker där. Det är murerar, snickare, ja, allt som har med. Och därför är vi också ganska naturlig en aktuell partner när det gäller vedlikehåll. Vi är en bedrift som kunden kan ha kun ett kontaktled. Och det är en fördel att kunna få löst alla problemen. På en bedrift. Då är vi inne i det som vi kallar kranosäkerhet. Det är också ett sånt viktigt specialprodukt innanför det vi driver med. Här är det väldigt mycket sånt kontroll av kraner, kontroll av allt löftutstyr, stroppar och allt möjligt sånt som må göras rutinmässigt som det finns offentliga regelverk på. Och Eivind Mørk som är här, han är den där fagligt ansvarig här för hela nätverket, hela Norge på innanför det här. Så här har vi då ett löftåk som kommer från Yara. Och de flesta av de kunderna vi har så må vi testa utstyr då, som vi testar här. Här kan vi dra en cirka 14 ton. Ja, vi startar upp. Foruten kontroll og vedlikehold av løfteutstyr driver Eivind Mørk også med sikkerhetskurs over hele landet. Tålte faktisk 7 ton. Og slik industrien endrer seg, endrer også produksjonen seg. Målet er å kunne løse stadig fler og mer kompliserte oppgaver for kundene. Har du holdt på med her, Håkon? Hallo, Martin! Har du tid til å stoppe litt og vise frem hva du har produsert, eller? Er det aluminium, eller? Aluminium. Aluminium, ja. Nei, men produserer... Det er noen sånne aluminiumsdeler, da, som skal til Nordsjøen. Hvor mange er du skal produsere, Martin? Bare en av den, ja. Ja. Så... Men i utgangspunktet har jo vært et reparasjonsverste, da, men nå har vi jo, er jo kastet alt på det med produksjon. Så det er klart vi gjør noen små serier, noen større serier, avhengig litt av om vi klarer å få tak i av jobberne. Men nå er en programmert, Martin. Har du lagt ned, så da er det fort gjort å ta program og kjøre flere av de hvis kunden ønsker det. Da. Det er veldig mange forskjellige kunder egentlig. De største er jo de som lever rundt oss her inne. Yara, Ineos og de store her inne på, i parken. Da. Men vi har jo veldig masse kunder på utsida. Nå kjører vi deler for Fostek i Vestfold. Mens og vi produserer deler som skal offshore og ja. Framtiden vår er helt klart at det med landbasert industri, det er jo ikke noe hemmelighet at den peker litt grann nedover. Vi kommer helt sikkert til å være en veldig stor aktør innen industri. Men vi har vært helt nødt til å knytte til oss det med offshore, det med tog og det med vannkraft
for å kompensere for det som forsvinner fra industridelen. Ja, her produserer vi da skumdeler for Hugin, for undervannsfarkost her. Kongsberg Maritime er kunden her. Det er jo plastverste som har den jobben, og med en underleverandør til plastverste som ligger rett over gata her. Alt av skumdelene blir maskinert her hos oss. Så den maskinen som du ser her, den går stort sett bare på deler for Hugin. Har gjort det nå de siste 4-5 årene. Alt blir programmert i Mastercam. Programmet blir overført til maskinen, og alt blir da kjørt styrt. Som de kan se, så er det veldig, veldig masse forskjellige profiler som er helt avhengig av å kjøre det styrt. Her er jo den maskinerte delen som vi så i maskinverste. Den er jo, det er jo inni her. Så det er det vi kaller aft-seksjonen, altså den bakseksjonen på selve farkosten, hvor motoren sitter og propellakslingen og propellen også blir sittet på utsiden der, og så har du jo fronten foran, og så er det jo batterisystemet som skal kunne holde det her dykket hans faktisk i 24 timer i strekk. Den gjør 4 knop ned til for eksempel 1000 meter. Og det er sånn som vi har hørt også, at det på et sånt dykk så kan kartlegge i størrelseorden et område på ca. 20 000 fotballbaner. Vi har akkurat fått en bestilling på en Hugin 4005, så nå har vi tatt fram pluggen. Skal begynne å klargjøre den, for den skal støpes i da. Vi støper jo deksel i denne her. Dette blir nummer 42 faktisk. Den første startet her av den type Hugin 1000. Det ble den første båten ble bygd her. Og det var jo etter en henvendelse som vi fikk i 1990. Når jeg fikk det første spørsmålet, så trodde jeg egentlig ikke det var helt sant det han spurte om. Om vi ville være med å lage en mini-ubåt. Men etter en 2-3 telefoner fra dem, for vi sa jo faktisk nei 2-3 ganger. Fordi at vi hadde ikke noe kompetanse rundt det. Og med materialene, det var injisering av epoxy, karbon, og det var prepregg materiale, forskjellig sånt noe. Vi drev innenfor det tradisjonelle som var å vedlikeholde anlegget her på Herøya, med rørledninger, kasser, kar, tanker, som vi også fortsetter med i dag. Da. Og selvfølgelig så er klart det at folk har jo sett også det at greier vi å produsere en undervannsfarkost, så kan vi også produsere veldig mye annet, som er utover det litt spesielle, og det har jo ikke stått på oppdraget sånn sett. Du kan si at det fra å være, ha jobbet med vedlikeholdet i hydrofabrikker, og de fabrikkene innpå her er jo ikke akkurat noen sånne sjokoladebutikker. Det er rør og tanker som har de tøffeste mediene, som også krever veldig mye forskjellige materialtyper. Så sånn sett så har vi jo lært enormt mye ved å ha vært en vesentlig aktør inne på Herøya Industripark.